Omvendt statistikk. Kapittel 5. Kontinuerlige stokastiske fordelinger. Chi-kvadratfordelinger. Og chi-kvadratfordelinger, da skal vi se på to viktige moment. Det ene er definisjonen av chi-kvadratfordelinger. Og det andre er egenskaper som chi-kvadratfordelinger har, og som vi trenger i videre analyse i det kurset her. En kommentar. Chi-kvadratfordelingen er et viktig spesialtilfelle av gammafordelingen, og gammafordelingen skal vi se på i neste video. Men vi ser på chi-kvadrat først, siden det er den enkleste formen. Chi-kvadratfordelingen benytter vi svært ofte i forbindelse med konstruksjon av hypotesetester, og en del også i forbindelse med konfidensintervall. Så dette her er tema som vi kommer tilbake til i de kapitlene, hypotesetester og konfidensintervaller. Men vi etablerer det likevel her hva en chi-kvadratfordeling er, fordi at det er en naturlig del av det å være under en kontinuerlig sannsynlighetsfordeling. Så det er så måte naturlig å definere det her, men vi kommer ikke til å se på så mye av detaljene på det her før vi kommer til de kapitlene, for da trenger vi virkelig den fordelingen her, chi-kvadratfordelingen og dens egenskaper. Så la oss starte med definisjonen av chi-kvadratfordelingen. La da Z1, Z2 og Z9 være uavhengige og standardiserte, normalfordelte stokastiske variabler. Det vil si at Z i er 0,1. Det betyr at myen er lik 0, og sigma er lik 1. Det er det denne N01 betyr. Dersom det er tilfellet, så er det sånn at, la oss kalle det x, som er da summen av kvadratet av de normaliserte stokastiske variablene, altså z1 i andre pluss z2 i andre pluss z3 i andre pluss z opp til ny i andre, de viser seg da å være chi-kvadratfordelt. Altså, da har vi chi-kvadratfordelt, og da kaller vi det med ny antall frihetsgrader. Så den nyen der nå, det er som en v, det er da lik ny, uttales det som, det er da antall frihetsgrader, og det er da antall sånne kvadrater vi har av de normaliserte stokastiske variablene Z. Kommentar. Legg merke til at vi krever at ny er et positivt tall, altså ny er da ekte større enn 0, og så antall frihetsgrader må være ekte større enn 0, altså minst 1 frihetsgrad. Parameteren ny, den representerer altså antall frihetsgrader som fordelingen har, og så er det samme som antall z-kvadrater vi har i den summen her. Og dette virker litt abstrakt, men vi skal bare nå ta til oss at det faktum at summen av kvadrater her er ikke kvadratfordelt, og de egenskapene som den har, og så vil vi senere i kurset når vi kommer til hypotesetesting og konfidensintervall, se at dette her var faktisk egenskaper som vi trenger for å komme videre i de sammenhengene. Så en setning angående chi-kvadratfordelingen. Vi antar da at x stokastisk variabel er da chi-kvadratfordelt med ny antall frihetsgrader. Da gjelder at tetthetsfunksjonen til x, den er da gitt ved det uttrykket her når x er større eller lik 0, og den er 0 når x er negativ. Så det her er da den eksplisitte sannsynlighetsfordelingen vi har i forbindelse med chi-kvadratfordelingen, og utifra det så kan vi da regne ut for eksempel av forventning og varians. Så da finner vi ved å sette inn definisjonen av forventning, og sette inn det matematiske uttrykket her, så blir det mye integrering, fordi at det er en kontinuerlig sannsynlighetsfordeling, og mye tekniske ting som vi hopper over her, men da kommer vi frem til at forventningen er ny, og variansen er 2 ganger ny. Det er ikke en V dette her, altså, det er en ny, en greske bokstaven ny. Så det vi gjør da, det er vi har sett inn da her nå, sånn som dette, der, og så når vi setter inn da, det uttrykket her, inn der, gjør vi litt regning, da får vi at denne er det samme som ny.
Altså, da får vi dette resultatet. Men all den mellomregningen som denne representerer har vi hoppet over her, slik at vi har bare presentert resultatet for forventningen, og likeså resultatet for variansen til den stokastiske variabelen x. La oss prøve nå å gjøre en visualisering av den tetthetssannsynligheten som vi har nettopp definert. Og da tar vi først her bare den faktiske sannsynlighetstettheten som funksjon av x, og det er da den viktigste. Og så tar vi her også den kumulative fordelingen, det er x, som er da definert ved følgende uttrykk, at x er mindre eller lik, skal vi se her, x er mindre eller lik en eller annen verdi av tetthetssannsynligheten. Så det her er da den kumulative fordelingen. Men det er altså den her som vi først og fremst skal konsentrere oss om, men vi tar begge deler på ett brett. Så la oss starte. Når vi har en frihetsgrad, så ser vi at dette her er da sånn som sannsynlighetstettheten ser ut. Altså for store x, så ser vi at den her i praksis begynner å bli null. Men for veldig små x, nære null her, så er sannsynlighetstettheten da veldig høy. Når vi har ny lik 2, så ser du at da starter den faktisk her da på 0,5. Og så går den også mot 0, men litt saktere mot 0. Og i det tilfellet, da vi har tre frihetsgrader, så ser du at den slår om og har en ganske andre egenskaper igjen. Så antall frihetsgrader fra 0, 1, 2 og 3, det er faktisk en del forskjellige egenskaper. Da starter den faktisk på 0 og går opp, for så å dø ut mot 0 igjen, men litt saktere enn de to foregående eksemplene. Og tilsvarende da, så får vi her den kumulative fordelingen, og i alle tilfeller så ser vi da at disse her går mer og mer mot 1, sånn som det skal og gjør for alle normaliserte sannsynlighetsfordelinger. Og til slutt da, så ser vi på den oransje her, det har vi ny lik 4, og da ser vi at den har tilsvarende egenskaper som den ny lik 3, men at den da går enda saktere mot 0. Og tilsvarende så har vi her ny lik 6, og da ser vi liksom tendensen her. Så blir den da flatere og flatere, ser du, og går saktere og saktere mot 0. Og her tok vi også ny lik 9, så hvis vi ser på den, så ser vi at da blir den ganske så flat, og så går den saktere og saktere mot 0, sånn som dette her nå. Så det her har vi et ganske bra utvalg av sannsynlighetsfordelingen for chi-kvadratfordelingen for forskjellige frihetsgrader. Og du ser frihetsgrader her er da ganske avgjørende for hvordan egenskapen til tetthetsfunksjonen er. Så la oss da formulere en ny setning som vi også skal bruke til senere. Og det er naturlig som sagt å presentere bare resultatet her, siden vi er under kontinuerlige fordelinger. For det er nettopp det det er, kontinuerlig fordeling. Og vi skal trenge det som sagt til senere. Vi skal presentere nå fordelingen til estimatoren for varians. Og jeg vet ikke helt hva estimator er foreløpig, men vi skal bare presentere resultatet og skal prøve å kommentere det litt. La nå at y1, y2 og yn være uavhengige normalfordelte stokastiske variabler med samme forventningsverdi og varians, altså at alle har en forventningsverdi my og en standardavvik sigma, at alle y-ene har like egenskaper. Lik forventning, lik varians. Og i tillegg uavhengighet. Det er en sånn uavhengighetsantagelse som vi bruker i mange sammenhenger, også her. Hvis dette her er tilfellet, hvis dette her er oppfylt, så gjelder at den kombinasjonen her av uttrykk, altså der det her er det empiriske standardavviket, det her er da variansen, og det her er da bare n-1, altså antall stokastiske variabler som vi ser på. Da er den kombinasjonen her av uttrykk chi kvadratfordelt med Nils minus 1 frihetsgrad. Altså at vi har chi kvadratfordelt med Nils minus 1 frihetsgrader. Og der vi ser at den empiriske stokastiske variansen er gitt med uttrykket her, som vi har lært om tidligere i kurset. Dette virker veldig abstrakt
og teoretisk, og det er det, men da det vi har kalt K her er altså denne kombinasjonen av variabler, og den er viktig for oss at den s kvadrat her, empiriske variansen, er faktisk chi kvadratfordelt. Det gjør at vi kan ha et maskineri og er i stand til å gjøre mye utregninger senere i kurset i forbindelse med estimering og hypotesetesting. Så en kommentar. Dette resultatet er svært viktig siden det gir oss fordelingen til estimatoren sigma hatt kvadrat, som da er lik empiriske variansen. Og det vet vi ikke helt hva er i kapittel 5 nå, men det eneste takeaway, noe som er viktig å få med seg i den videoen her, er at vi trenger den til senere. Så det som står her er mer presist hvorfor vi trenger den til senere, og så blir det forhåpentligvis klarere når vi kommer dit hen. Men per nå så trenger dere bare å huske på at dette resultatet her, det trenger vi til senere. Vi kan dermed bruke dette teoremet til å konstruere et eksakt 95% konfidensintervall for den ukjente parameteren sigma, som er standardavviket. Som sagt, litt kryptisk, men hovedtingen er, dette trenger vi til senere når vi skal gjøre estimering. La oss prøve å oppsummere chi kvadratfordelingen. Vi hadde en definisjon, og vi hadde noen egenskaper. I forbindelse med definisjonen så vi på altså summen av normaliserte stokastiske variabler sett, sånn som dette her, og så kvadratet av dem, og summerte dem. Og vi så også da at en chi kvadratfordeling, den har da følgende eksplisitte uttrykk, der gamma er da gammafunksjonen som er fra matematikken, men vi har ikke gjort noe fokus på dette der, og dette uttrykket her, fordi at vi kommer ikke til å bruke det eksplisitt og regne ut for eksempel et integral, fordi at det hører matematikken til, men vi trenger å vite det faktum at det er et eksplisitt uttrykk for chi kvadratfordelingen som ser sånn som dette der ut, som gjør oss i stand til å regne ut både forventning, varians og sannsynligheter og andre størrelser som vi ønsker å få svar på. Og det resultatet vi har her, det er da forventningsverdien, en ny antall frihetsgrader. Variansen er 2 ganger 9. Og det viktige også før vi avslutter denne videoen her, er å huske på at den kombinasjonen her av størrelser, der dette her er empiriske standard, empiriske variansen, det har en eksplisitt fordeling, nemlig chi kvadrat, så betyr at denne kombinasjonen her har denne sannsynlighetsfordelingen, som gjør oss i stand til å regne ut på en del størrelser, som for eksempel estimatorer, som vi kommer til senere.